fra Lautinget i Fjell. Da er meg i is rundt oss nå. Og jeg er kjøsjøk. Ok, ja, vi vil ikke opp i den. Wish me luck. Det er ikke fint. Det gikk jo fint. Nå har Audun greid å fange et reinsdyr, og håper han klarer seg, og at han ikke sliter for mye mer. Fikker du hjelp? Det går fint. Det går det bra. Og så, forretten. Reinsdyrballa. Skal du endre reinsdyrballa? En mysterein. Woo!